Ok, jeg har lagd en bloggintro til hårtipsvideoer. Men jeg kommer ikke til å legge ut den, fordi jeg greier jo ikke å legge ut filmer fra Windows Movie Maker uansett. Men jeg bare gjorde det fordi jeg kjeder meg. Så nå skal dere få se det. Skal vi se. Ja, man ser litt dårlig da, men det går veldig bra, tenker jeg. Ja, det var den. Dere kan legge en kommentar om hva dere synes om den, hvis dere vil. Eller nei, dere må. Nei da, dere må ikke, men det hadde vært koselig. Ha det!